Ja, da er vi klar for å legge inn det som vi kaller for ADR, altså replikker som er dubba i studio. Og da har vi fått hjelp av to veldig flinke elever som har lagt inn på nye replikker for Sue and Joe. Og da skal vi ta utgangspunkt i det originale sporet som ligger her oppe. Og for å studere det mer nøye, så kan du gjør sporet større ved å holde markøren mellom sporet sånn, trekke opp, eller scrolle med hjul hvis du har det, og zoome inn. Som dere ser her, så ser dere at vi har lydbølger som slår ut som små sånne tagger på en snor. Så da vet du at der ligger det et eller annet. Så den første vi skal erstatte her, det er den, Susan. Ja, den skal ligge cirka der. Så da går jeg inn her og henter da sporet. Og i den mappen som heter Joe, der ligger da hans replikker. Og da trykker jeg på Joe 1, det er den første. Og da, hvis jeg er usikker hva som ligger der, så kan jeg bare trykke på den. Da vil jeg høre at jeg holder på her. Ja, der ligger den. Da trykker jeg på Open her. Da har den lagt seg her oppe. Og da skal jeg finne den som jeg vil bruke. Så da legger jeg den ned på spor 2. Så kommer den opp med en sånn feilmelding. Og da er rett og slett at den er innspilt med en annen sample rate enn det prosjektet jeg har valgt. Og da er det ikke verre enn at du svarer OK på det. For da vil den lage... Ser dere her oppe, da vil han lage en kopi med den riktige sample raten for meg. Så da har jeg to kopier av det. Så nå skal Joe sine replikker ligge her. Og da kommer jeg til å jobbe på dette her, spor 2. Da merker jeg da sporet med ADR, liggende strek, Joe. Jeg tar Joe først, siden han har den første replikken. Så ser vi her at hvis vi lytter til dette sporet her, og hvis vi lytter bare til det sporet her, så trykker jeg på solo, sånn at jeg hører kun det sporet her. Trykker på space for å spille av. Susan. Susan. Her sier han altså Susan to ganger. Så tror jeg han sier det her borte også. Tror du kan jo trykke på play for han da? Ja, her holder de på å snakke om noe annet. Så dette trenger vi ikke, så jeg tenker at jeg bestemmer meg for Susan. At jeg skal, kanskje skal bruke den, men jeg skal først høre på originalen, hva som ligner mest. Og da trykker jeg på S her oppe, hører jeg bare det sporet. Susan. Ja, originalen er veldig sånn kort, Susan. Så da må jeg prøve å ta en som er kortere, se om han har spilt inn en kortere. Susan. Nei, men han har en her. Susan. Ja, den er mye kortere. Eller kanskje den siste der? Susan. Ja. Vi tar den siste. Vi bestemmer oss for den siste. Og da trenger jeg ikke alt det som er før og etterpå. Det er faktisk en fordel å ikke ha det. Så da skal jeg kun bruke det som er i nærheten av den Susan her. Så da holder jeg markøren over slutten av sporet. Trekker den inn, sånn at det bare begynnelse og slutt som kommer med. Og så gjelder det å plassere det. Nå ser dere, nå trekker jeg bort sånn, og da ser dere at jeg får en sånn blå linje der. Og så legger jeg det nøyaktig sånn at den matcher opp med den prikken der. Men den treffer ikke helt. For å hjelpe meg så setter jeg den markøren tvers gjennom der, sånn. Nå er det ganske bra. Nå ser dere den matcher med den. Så da prøver vi. Susan. Ja, kjempebra. Susan. Det er bra. Det som er lurt å legge seg som en vane er da at... Skal jeg ha litt mer space rundt her? Ja.
dere hører, hvis dere hører nøye etter og har godt volum på, så hvis jeg spiller av her, så det er ingenting, så er det helt stille. Men med en gang lydopptaket kommer i gang, så kommer det litt sånn sus. Og for at vi skal unngå å få en sånn bestemt inngang på den susen, så lager vi det vi kaller en fade-in. Det vil si at sporet fader sakte inn. Da kommer den susen inn sakte, men umerkelig. Så tar jeg tak i de fine boksene her, og så trekker jeg inn sånn. Sånn at jeg får en fade-in og en fade-ut. Susan. Der. Ok. Så skal jeg legge inn en replikk for Susan. Oh. Oh, sier hun. Oh. Oh. Joe, hi there. Oh, Joe, hi there. Da skal jeg legge inn. Så da går jeg opp og finner den. Dobbelklikker i filvinduet, går på den mappen som heter Susan. Eller Su. Så er det spørsmålet, hva ligger her? Den er litt rotete her. Prøvetagning 1. Nei, prøvetagning 3. For det er veldig ofte sånn at den siste tagningen er den beste. Ja, det er senere, så vi må ha noe som er tidligere. Su 1, tagning 2. Vi prøver den. Den første, Su 1, andre tagning. Ja, og når jeg drar den inn nå, så skjer sikkert det samme. Han spør om sample rate. Jeg trykker med OK. Og som dere så, så drog jeg den på et nytt spor. Da kaller jeg dette sporet Su, eller ADR. Jeg vil være konsekvent. Su. Og så hører jeg på det, trykker på solo. Oh. Joe, hi there. Ja, kjempefin. Oh. Er den bedre? Oh. Joe, hi there. Please sit. Her er både please sit og hi there, samme. Så da skal jeg bruke begge deler. Her ser du, oh Joe, hi there. Først her, og så der, og så please sit. Så da skal jeg bruke to av dem. Så da vil jeg dele dette sporet her opp i to. Men den letteste måten å gjøre det på er å trykke Command K. Og så dere, Command eller Control K, da klipper den akkurat der som den røde linjen er. Så da har jeg to spor her. Og nå kunne jeg tatt meg god tid, og så kunne jeg sett litt på hva er det som ligner mest her. Den første eller andre, men jeg skal ikke ta meg tid til det nå, jeg skal bare gå for den siste og tenke at Emma hadde best tid til å øve seg på den siste, så den er sikkert den beste. Så gjør på samme måten, jeg liner opp det første ordet her, setter den røde streken tvers gjennom det første ordet, og så liner jeg opp den der. Og her er det uhyre nøye at det, eller viktig at du er nøye for at jeg skal få deg til å matche link synker med munnbevegelsen til Su. Så jo mer nøyaktig du er, jo bedre vil dette bli. Så hvis du zoomer godt inn her, så kan du gjøre dette ganske nøyaktig. Nå ser du ikke, daylinen har gått opp. Men ord nummer to liner ikke opp. Her hører dere. Su, sier jeg. Please, sit. Please, sit, sier jeg. Jeg bommer på helt på plass. Jeg skal... Can't believe we're in it to you. Ja, jeg bommer helt på plass. Joe, hi.
Oh. Det der jeg skal. Ikke rart, det ikke matcher. Der, cirka. Og her ser dere en av grunnene til at vi jobber på to spor. Hvis disse to, hvis vi skulle lagt dem på samme spor, så ville de overlappe hverandre. Og hvis de snakket samtidig, så hadde det vært umulig. Så det er viktig at vi legger dem på to ulike spor. Og så zoomer jeg godt inn her. Sånn. Og så legger jeg hennes replikk der. Så klipper jeg vekk. Og så fader jeg inn, sånn som jeg gjør med Joe. Sånn. Så ser jeg her, matcher den. Ja, den matcher ganske bra. Der ser jeg jo. Joe. Det er Joe. Hi there. Joe, hi there. Så dette matcher ganske bra. Hi there. Av seg selv, uten at vi trenger å gjøre så mye mer. Flinke skuespillere. Da hører vi på det. Ja, nå kan vi egentlig bare mute dette spåret, så hører vi begge de to andre. Susan. Oh. Joe, hi there. Ja. Og her, sant, her er, jo mer nøye du er på timingen, jo bedre vil resultatet bli. Så hvis du har tid og lyst, så kan du gjøre dette her veldig nøye, sant? Du kan gå inn her, så kan du se, der starter det. Altså, helt nøyaktig nesten. Og så der nå. Joe, hi there. Der, det var veldig bra. Ja, og på den måten så legger du da inn alle replikkene. Så for at denne videoen ikke skal bli ufattelig lang, så skal jeg nå rett og slett bare gå inn og så fort redigere. Og da kan dere gjøre imens, for dere ser neste film, ta og så på denne måten her legge inn alle replikkene. Så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig.